Da er det Busy Madden fra USA som har tatt seg en tur innom Global Champions Tour, og når hun kommer innom, så betyr det veldig ofte pallplass. Hun en av definitivt verdens beste ryttere, skal til OL, men det mener jeg å ha hørt at hun skal ri via Volo der. Dette Simon, tidligere Van Grynsven Simon, ridder seg rundt Double Dam. Tok blant annet tredjeplass i World Cup-finalen i fjor med Double Dam i salen denne hesten. Det en 13 år gammel valak etter Mr. Blue, altså samme avstamning som Plot Blue til Markus Ening. Busy Madden var feilfri i første omgang. Dette hennes mann og trener. Og dette paret vant nylig en stor Grand Prix i Calgary, tilsvarende dette her. Og hun vant også i valken Svar i 2011 med sin fine Cortez. Her dama med alle kvaliteter og en haug med bra hester som hun både har utdannet selv eller overtatt etter andre. Her ser dere veldig lett hvordan Busy Madden får hestene til å komme opp i luften. Dette kunst dere ser her nå. Dette absolutt noe av det beste jeg vet å se på. Det når denne dama her i aksjon på arenaen. Det så kalkulert, laglagt. Se på posisjonen hennes, se på skjenkelen hennes, altså benet, stigbøylen. Den helt prikk på samme plass hele veien, enten om hun på bakken eller i luften. Kan ikke gjøres bedre. Og fighting. Og det betyr det der. Der ødela hun, ødela i anførselstegn. For alle firefeilerne som da ikke får noe mopping. Og det betyr at det Busy Madden som nå leder konkurransen. Og det betyr samtidig at det går en dobbelt til som blir omhopping. Og det Laura Trout da som foreløpig nummer to. Og Christian Allmann som Nick Skelton som foreløpig nummer tre. Og Christian Allmann nummer fire. Men denne damen her sørger for at vi kan få en omhopping her i kveld. Eller det vinneren dere ser i bildet her nå. Det gjenstår å se. Hvilket ritt. Helt fantastisk. Hvilken høyde hun får inn på hesten hele veien. Han smiler. Veldig fornøyd her, Busy Madden.